Kvadratrot. De fleste kjenner litt til kvadratrota av et tall. For eksempel så har vi at kvadratrota av 25 er 5, og kvadratrota av 2 er 1,4142, og så videre. Men hva er egentlig kvadratrota, og hvorfor er kvadratrot så viktig? I geometri dukker kvadratrota helt naturlig opp i svaret på følgende to spørsmål. 1. Hvor store må sidene være i et kvadrat hvis areal er kjent? 2. Hva er avstanden mellom to punkter i planet? Svar på spørsmål 1. Og spørsmål 1 var hvor stor må siden være i et kvadrat hvis areal er kjent? La oss se på et kvadrat som har areal 2 og har da en side x og en høyde også x. Arealet er dermed x ganger x, altså x i andre, som er lik 2. Siden arealet er noe vi vet finnes, arealet er 2 i vårt tilfelle, så må det finnes et reelt tall x som løser denne ligningen her nå, nemlig x i andre lik 2. Dette tallet, som er løsningen av denne ligningen her, kaller vi kvadratrota av 2, og det betegnes på følgende måte. X lik kvadratrota av 2. Og da er lengden på siden av kvadratet det tallet her som betegnes som kvadratrota av 2. Svar på spørsmål 2. Og spørsmål 2 var, hva er avstanden mellom to punkter i planet? Punkt A og punkt B. Og det har en avstand x mellom hverandre. Pythagoras sier da at x i andre er lik 1 i andre pluss 1 i andre. Siden vi vet at denne avstanden x finnes, så må det finnes et reelt tall x som løser denne ligningen. Altså løser ligningen x i andre lik 2. 1 pluss 1 er 2. Dette tallet kaller vi kvadratrota av 2, og betegnes x lik kvadratrota av 2, som da er avstanden mellom punktene. Altså x betegnes som kvadratrota av 2. Som vi skjønner, så er definisjonen av kvadratrota et tall A, ikke nødvendigvis 2 slik som vi så på i stad, men et tall A er da svært tett knyttet opp mot ligningen x i andre lik A. Definisjon kvadratrot. La A være større enn eller lik 0, være et reelt tall. Kvadratrota, som skrives slik, av tallet A er et reelt tall som løser ligningen x i andre lik A. Det vil si x er kvadratrot av A er betegnelsen. Kommentarer til kvadratrot. Legg merke til at man ikke kan ta kvadratrota av et negativt tall.
Da får vi I stedet et komplekst tall. Og komplekst tall ikke tema her, det ikke pensum. Vi skrev innledningsvis at kvadratrot av 2 1,4142, og så videre. Dette en tilnærming til det vi betegner som kvadratrot av 2. Siden kvadratrota ikke kan skrives som en brøk. Hvordan regner vi ut en tilnærming av kvadratroten av et tall? Vi bruker to kjente funksjoner, som kalt eksponensialfunksjonen og logaritmefunksjonen, og denne sammenhengen skal vi se nærmere på I kapittel 5. Så vi bare nevner det her som en kommentar. Eksempel, kvadratrot. Hva kvadratrota av 9? Løsning. La oss følge definisjonen og se på ligninga x I andre lik 9. Vi kan tolke x som lengden av sidan I et kvadrat hvis areal 9. Et kvadrat med areal lik 9. Siden 3 ganger 3 3 I andre lik 9, så konkluderer vi at x lik 3, det vil si kvadratrot av 9 lik 3. Altså, da har vi funnet ut at kvadratrot av 9 3. Slik skal matteoppgaven ikke løses. Vi har et kvadrat som har et areal 9, og en bredde og en høyde x. Finn x. Sånn skal en matteoppgave ikke løses. Eksempel, kvadratrot. Kvadratrota av 16 4, fordi 4 I andre 16. Kvadratrot av 144 12, fordi 12 I andre 144. Kvadratrot av 5 2,236 og så videre, fordi 2,236 og så videre I andre 5. Kvadratrota av minus 2 har ingen løsning. Komplekse tall ikke pensum I matt 100. Det har en løsning, noe som heter komplekse tall, men det ikke pensum, så det trenger ikke vi å bry oss om. Regneregler for kvadratrot. Det en tett sammenheng mellom operasjonene kvadratrot og kvadratet, altså oppøyd I andre. Setning kvadratrot og kvadrat inverse operasjoner. La A større enn lik 0 være et reelt tall. Da gjelder kvadratrot av A I andre lik A, og kvadratrot av A I andre lik A. Kommentarer angående kvadratrot og kvadrat inverse operasjoner. Ligning 1257, som denne ligningen, sier at dersom vi tar kvadratroten av et kvadrat, så får vi tallet tilbake. Så vi tar kvadratrota av et kvadrat og får tallet tilbake.
Ligning 1, 258, som er denne ligningen, sier at dersom vi tar kvadratet av kvadratroten, så får vi også tallet tilbake. Legg merke til at det er omvendt rekkefølge på disse to her. Altså at her har vi først kvadratrota, og så a i andre inni. Mens her har vi kvadratrota av bare a, og så a i andre eksponenten utenfor. Begge gir a. Dette er altså to operasjoner som opphever hverandre, og det kalles inverse operasjoner. Altså kvadratrota og kvadrat er inverse operasjoner. De opphever hverandre. Eksempel, kvadratrot og kvadrat er inverse operasjoner. Kvadratrot av 5 i andre, det er lik 5. Kvadratrota av 5 opphøyd i andre, er også 5. Legg merke til at her er det altså hele det uttrykket her som skal tas i andre, mens her er det altså bare femmeren som skal opphøyd i andre, og så skal vi ta kvadratrota av hele det uttrykket som står inni der. Og vi ser at kvadratrot og opphøyd i andre, altså kvadrat, opphever hverandre, så vi får bare tallet 5. Om vi tar kvadratrot av 5, og deretter opphøyer det i kvadrat i andre, så får vi også tallet 5. Så konklusjonen er kvadratrot og kvadrat er inverse operasjoner.